Nei, det er litt skummelt det med at sånn koden, det veldig skummelt, altså. Bare sånn som sønnen her oppe i stad. Da tar jeg tonen, og så var det minst tre forskjellige toner. Jeg håper jeg starter på den. Ikke det. Det er litt, så jeg vet ikke. Så kan vi bare eksperiment. Ikke noen tonen. Ikke noen tonen, bare hør på den. Og tenk ut hva min tone tror. Når fjordene blåner som parkens fjord, og brevene glitrer i spillende sol. Når liljekonvalen med foten av fenn, står duften av sjøene sjøndags med klippene sveng. Men selv om man går av den danske skjengansen, og trosses av